Nå da tid på med ordførerkjede, så skjønner dere at det ikke helt tilfeldig. Og at det skal skje noe litt spesielt. Og det ikke så lite spesielt, for jeg har litt utsending fra Hans Majestet Kongen. Og da vil jeg si noe. Kjære forsamling, jeg kommer nå som utsending ifra Hans Majestet Kong Harald. Jeg har fått det ærefulle verv å få lov til å dele ut Kongens fortenestemedalje i sølv. Kandidaten godt kjent av alle sammen. Han har gjort en innsats som det stender stor respekt av. Han stender som et forbilde for oss alle sammen. Kandidaten har drevet et stort frivillig arbeid innenfor organisasjonsarbeid, og jeg skal nevne følgende. 19 år i grobåten 4H i perioden fra 1966 til 1985. Selstads Hagelag fra 1950 og formann fra 1976 til 1978 og fra 1984 til 1993. KFUM speider i Evje Hårnes som leder fra 1985 til 1996. Hårnes Kristelig Ungdomsforening leder fra 1954 til 1966. Den Norske Totalavholdsselskap, avdeling Hårnes, som leder fra 1965 til 1980. Den Norske Kirke, medlem av Menighetsrådet, fra 1966 til 1998. Og i de årene så har han vært formann der i 14 år. Han har en periode i kommunestyret for det liberale folkepartiet fra 1972 til 1975. I tillegg aktiv medlem av Evje og Hårnes menighetskor fra 1978. I søknaden så stender han er en fagmann som har stor kunnskap om jordbær og morelldyrking. I over 30 år har du dyrket jordbær, og sammen med råden har du hatt opp til 250 sesongarbeidstakere på lønningslista. Og der er det veldig mange skoleungdommer som da har vært sikret sommerjobb. Ditt engasjement har bokstavlig talt båret frukt. Du har med måten å være på vært et forbild for mange. Du er en som vi alle tykker om, og en som vi kan like. For ditt arbeid har du blitt hedret med Evje og Hårnes kommune sin kulturpris i 1995. Jeg har jo hørt at du alt som 24-åring fikk en sølvvase som utmerkelse fra hageselskapet for godt hagestell. Og du ble nylig hedret med hageselskapets høyeste utmerkelse. Den Norske Hageselskaps hederstegn og diplom. Den 14. februar fylte du 75 år. Og det er vel ingen som er i tvil hvem dette er. Det er en stor ære og en stor glede å få lov til å overrekke Kongens fortjenestemedalje i sølv til Arnar Kjetså.